Da var vi endelig på tur igjen, og denne gangen så tenkte vi å ta en tur over til Jæren for å prøve å kite litt. Og på turen over dit så tenkte vi å kjøre den nye tunnelen som da går gjennom fjellet Flatdal og over til Seljord. Og noen stopp blir jo underveis for å nyte den vakre naturen som Telemark kan by på, og her er vi da på vei over til Vrådal. Over halvbjørnsekken så kom det et vær som vi ikke helt hadde regnet med. Det var full snøføyke, men det var såpass mildt at det la seg ikke på veien, så det gikk helt greit på sommerdekk. En liten stopp for å få vår slitterande lunsj må selvfølgelig til, og det er veldig enkelt når en kjører en sånn liten bil som vi har, altså en City-mobil. Som jeg nevnte da, den lille bilen gjør da rom for litt mer spontanitet enn det vi har vant til tidligere, så vi kan stoppe mellom nesten hvor vi vil, og her så vi noe spennende som skjedde, så da stoppet vi og tok litt film og bilder av det som skjedde på elva. Det dukker jo ofte opp litt kulturminner og severdigheter underveis, og da er det alltid koselig å stoppe og ta noen bilder og filme litt der også. Og vel fremme på Borestrand på Jæren så var det på tide å rusle en tur ned på stranda for å se hvordan forholdet var. Og det er klart vi er jo alltid spente når vi kommer på sånne steder for å se om det er nok vind og om det er egnet for å blåse opp kiter og komme seg ut på vannet. Selvfølgelig på tid å ta en vindmåling, og den viste alt fra 3 til 5 knop vind, men som de optimistene vi er, så er det klart at vi må jo da gjøre et forsøk med å kjøre såpass langt. Så vi blåste opp en kite og gjorde et forsøk på kite i den lille vind som var, og ja, det gikk til dels greit. Etter noen mer eller mindre forgjeves forsøk med å komme seg ordentlig ut på vannet her, så pakket vi sammen igjen og gjorde et lokasjonsbytte og forflyttet oss over til Refsnes, hvor kanskje forholdet var litt bedre. Og Tone hadde også nytt brett som hun gjerne ville prøve på Vestlandet her. Omsider så kom vind i riktig styrke, men fra feil retning og med fare for å havne da på de britiske øyene med fralandsvind, så valgte vi å kose oss med andre ting da, og gå turer og ta bilder og nyte de flotte solnedgangene på hjemme.